Ja, hva skjer nå når Finnfast øyeblikk åpner? Da kan vi reise på barnevakt når vi vil. Ja, ja, det blir jo fantastisk. Og så kan vi reise hjem igjen midt på natta. Ja, dere er jo litt skeptiske ut. Dere er litt sånn bekymret, så ser de jo på dere. Men gysla spennende i alle fall. Ja. Og så... Ja, så kan vi få mer besøk hvis vi vil det. Også... Det snakker vi har vilje. Ja. Ja. Men så må dere begynne å låse bilene, for det kommer så mye hedninger og tjuver her. Er det ikke sånn, forstå? Nuklene ligger mer på peisen når de gjorde før. Oh, ja. Du kan jo ikke si hvor de ligger. Ja. Nei. Og hvor dere gjør med noen sølvtøyer når dere drar? Det gjør med noen undertøyet mitt. Skal dere være med på festen? Ja, vi skal være med på festen. Og da ber jeg mine venner. Ja. Og hvem skal klippe snora? Jeg synes jo Jorunn skal gjøre det. Ja. Det er hun som... Ja, men hun er ikke finne, Bu. Nei, jo, hun er innfylt. Jo, men det var noe hun som har stått. Vi føler det er hun som har kjempet gjennom det meste for oss på den. Ja. Jeg synes jo Jorunn skal gjøre det. Ja, absolutt. Jeg synes dere sier hurra for Finnfast. Kan vi ta et lite hurra her da? Ja. Hurra! Hurra! For Finnfast!